7-4 timer. Du sa til meg, Bjarte, vi venter med din historie, for du tror at den er såpass ekstraordinær, ja, at vi tar den til slutt, så ja. Du kan godt gjøre det. Men da... Jeg synes det er en veldig dårlig idé, for jeg er redd for at, den skal få, at det skal bli stress mot slutten av stikket. Ja. Så at det er sånn at det er bedre å bare ha den som et hovedelement i dette stikket, og så kan vi spe på våre historier. Ja. Jeg kan, da begynner jeg da. Da begynner du, Steinar. I tillegg til å spise masse av Steinars energiballer i går, som er det nye snacksen nå. Er det rundt, pakker du inn middagen med energiballer, eller er det... Det ble det litt i går, ja. Men jeg var på innspilling av Brille i går. Wow. Men da kom jeg hjem, så kastet jeg inn på et par tre energiballer, ja. Og jeg ser også at dette på Facebook-siden vår, så ser jeg at folk skal prøve å lage Steiners energiballer. Det er veldig koselig, og de skriver selvfølgelig masse ordspill på hva med at du smaker på Steiners energiballer, skal vi ha ballene til Steiner. Det er veldig koselig, ja, prøv å lage det. Det er raw food, uten at det skal holdes imot ballene. Men en liten detalj som din kone røpet for meg i dag tidlig, ja. Det var at du hadde glemt en liten detalj i oppskriften din, og det var den med å legge de i bløt, ja, tingene. Ja, for alle ingrediensene, så tranbærene, aprikosene og cashewnøttene skal legges i bløt en halvtime cirka først. Hvor mye, vet du, siden du spiser dette på kvelden, vet du hvor mange energiballer du forbrenner per time når du sover? Nei, men jeg våkna i natt klokka 4, for det blåste, vinduet slo og sånn. For du bor i et trolsk kråkeslott. Nei, men du, jeg bor i et hus, og der det blåser utenfor, og noen ganger slår vinduet litt grann. Det er vel ikke så veldig rart. Var det det dramatiske som skjedde? Nei, men da sto jeg opp, og da tok jeg tar med en energiball, jeg. Og så gikk jeg og la meg. Nei, jeg kan ikke spise energiball midt på natten. Kan jeg ikke? Nei, Steinar, du må slutte med. Mener du det? Nei, det er jo følelsen sunt. Ja, jeg skal si hva man burde gjøre når i begravelsen din, Steinar. Altså, Gud forby, det måtte bli lenge til. Eller Gud håper det blir lenge til. Så synes jeg, når kisten din ligger da i kirken, eller humanitisk korben, eller hvor pokker den skal ligge, et annet kapell, så kan alle komme frem og legge energiball på kisten. Åh, det er jo kjempefint. Det er liksom energiballer, og så legger du det på graven på slutten. Det er kjempefint. Ja, det holder ganske lenge før de blir harske, for jeg tror at kokosoljen kan bli litt harsk. Men du tar jo med deg graven, for de... Så jeg kan spise det hvis jeg plutselig våkner til livet. Ja, sånn her er Steiner, tar med seg energiballer i graven, så han klarer seg hjemme. Men er det energiballene der, når det heter energiball, er det ikke sånn, for eksempel når du spiser det klokka 4 på natten, er det ikke sånn at du blir full av energi og ikke får sove etterpå? Nei, for mye næring inn da. Ja, det er det. Det er ikke det at du blir oppspilt og spilt av. Nei, men da kan du jo sikkert blande inn litt sånn koffein og sånne ting. Ja, lag din egen energiball, ja. Ja, litt sånn energidrikkballer. Legg de bløt i Red Bull, kanskje, eller noe sånt, før du mikser det sammen. Ja, bare forslag. Veldig lurt, veldig lurt. Drømmen er jo selvfølgelig å dyppe de i sjokolade. Les alt om Steiners energiballer på våre Facebook-sider, samtidig som du stemmer på oss til årets radionavn. Ok, jeg skal fortelle en dramatisk historie. Etter at jeg kom hjem fra Brilleinnspilling i går, så slang kona mi og jeg oss på sofaen, og så litt på valgsendinga, og så Lisbeth Schei blant annet dreit seg ut og skaffa NRK en ekstraaktiv på 2,5 millioner kroner, fordi hun kom med resultatet sånn 12 minutter før hun egentlig kunne. Jeg regner med de trekker inn av lønnen da. Ja, neste 6 årene da. Men vi så litt på valgsendingen, og det var litt koselig, så plutselig banker det litt hardt på døra. Og du har ikke ringklokke heller, så det var... Jo, jeg har ringklokke, tenkte jeg, det er veldig spesielt. Tenkte jeg, her er det noen bøssebær eller noe sånt, for hvis de ringer på oss, så er det alltid bøssebærere, eller noen sånn, en eller annen skole som skal ha noen penger til noen utenlandstur eller noe sånt. Jeg håper det ikke var en bøssebærer da. Men nå er det nærmere bøssebærer enn bøssebærer, fordi utenfor døra så står det altså 5 personer. En hvit nordmann, i tillegg til 4, altså det jeg vil kalle innvandrermenn, eller mørkhudede da. Ja, ja. Var det ikke syrere som skulle bo hos deg, vel? Nei, det tenkte jeg på i et nanosekund. Ja. Nå kommer de, nå vil de bo hos meg. Ja. Men de var litt strenge og sa, du må komme ut litt. Nei, og jeg fikk altså, det var det jeg sa, kødder du? Er dette en spøk? Ja. Hva er dette for noe? Så jeg går ut på trappa og lukker døra bak meg, for jeg vil beskytte min kone til for at det her er noe hubba-bubba opplegg, noe skumle greier. Og så sier han, du har litt pengeproblemer. Og så sier jeg, hva? Er det? Hva er det du sier? Pengeproblemer? Jeg har ikke noe pengeproblemer, tenkte jeg. For din privatøkonomi er jo smakk, smakk, smakk. Ja, jeg mener at det er ganske smakk, smakk, smakk. Jeg tenkte, har du pengeproblemer med noen? Jeg kan ikke oppgi kilden, men du har pengeproblemer. Jeg har ikke penger. Har jeg pengeproblemer? Så tenkte jeg, jeg har betalt noe sånn lydutstyr i bryllupet litt sent. Tenkte jeg, er det de? For det var 10 000 kroner eller noe sånt i noen høytaler. Er det en som kom på? Fjordkraft eller Havslund eller sånt noe? Og så jeg at han hadde en bunke med penger i hånda,
Og så tenkte jeg, hva i all verden er dette her for noe? Hva er det? De var alle veldig skumle. Han ene hadde lua på snei og sånn skummel, sånn B-hengen skummel pakistaner, eller hva? Jeg aner ikke hva han var. Og jeg tenkte, herregud, og jeg tenkte, jeg kan bli drept nå, jeg kan bli slått ned, hva er det skal knekke? Hva har jeg gjort? Hvordan reagerte du? Så sier du mor i knærne? Nei, jeg ble faktisk mor i knærne, og begynte å skjelve i knærne. Løs i magen? Det var energiballene sikkert, da. Det tenkte jeg, dette er ikke fordi jeg er nervøs, det er fordi jeg spiste energiballer. Men det var veldig, veldig ubehagelig, og han sier sånn, du har pengeproblemer, vi skal prøve å rydde opp i det. Ikke vær redd, sier han, ikke vær redd. Og da ble jeg enda reddere når han sa det, han tok på meg og sånn. Og da kom han ene, han med lua på snei, han hipster, skumle B-gjengen, pakistaner eller hva han var, kom nærmere meg og sånn, så bare slapp av. Og jeg tenkte, hva er det jeg har rotet meg borte? Så tenkte jeg, det er en annen Steinar Sagen, kanskje de blander. Ja, derfor det er en som, han som driver den kommunistavisen, den friheten og sånn. Han som jeg hilser på en gang, som sier, her, du Steinar Sagen, det ringer folk til meg i helgene og sier, Halla, jeg elsker alle resepsjonen, jeg vet ikke at det skal skje. Så sa jeg bare, da får du få hemmelig nummer, sa jeg. Men så, nei, det er ikke han, det er du som er på TV, ikke sant? Så, det er du som har radioprogram. Så ba jeg, ja, det er Steinar, ja, det er deg. Og så gir han meg bunke med penger, med masse femtelapper og sånn, så sier han, tell disse penger. Og jeg bare, ja, jeg teller først en gang, og så bare teller jeg opp, og så bare, ja, ok, det er 900 kroner der. Altså, tell en gang til, og det er veldig truende. Ja. Hvorpå da, jeg sier, det er 900 kroner der, og så sier han, du! Hvor er den siste hundrelappen til en annen fyr som tar dem opp der? Her, du skjer alltid. Åh, det var en sånn skam. Det var etter sånn conman. Ja, det som skjer er at jeg sier, greit, ta disse penger. Sånn, ha det bra. Og så går de, og da står jeg og ser etter det. Jeg er helt lamslått. Jeg tenkte, nå går disse fem utrolig skumle karene nedover gata. Ja. De sier bare sånn, jeg digger for det gjort. Og jeg bare, å herregud, så går jeg inn til kona mi, og så jeg bare, nå har det skjedd, dette her var jævla gru. Jeg har fått 1000 kroner av noen de jævla skumle gangster. Jeg skjønner ikke hvor de pengene kommer fra, bare femtelapper. Og så tenker jeg, du sier ikke noe skjult kamera da, for nå knuser brillene på deg. Jeg tenker skjult kamera, det var ikke noe kamera da. Du driver ikke selv med det liksom. Nei, så det er for drøyt til å være skjult kamera. Ja. Men så skjønner jeg, faen, det er noen som skylder meg penger fra bryllupsgaven. Nei! Og så tenker jeg, Bård Tufte Johansen ringte meg og lurte på om jeg var hjemme når jeg var egentlig for å kjøpe pizza da, på sånn pizza-shop. Og det er bare, det er Bård, jævla idiot. Så ringte jeg til Bård, så sa jeg, er det deg? Ja, gikk det bra eller? Bra. Og da sa jeg, vet du hva, jeg har aldri vært så redd i hele mitt liv. For en skyld. Jeg har aldri vært så redd med sånn. Da fikk jeg endelig de pengene som har skyldt meg i bryllupsgave. Det er fortsatt noen som ikke har betalt bryllupsgave, men det blir en annen historie. Men det var en practical joke? Ja! Det var helt jævlig! Men fikk du, sa du at du bare fikk 900? Nei, siste pakistaneren, hipster med skjeve lua, hadde jo en ekstra 100 da. Det skjer alltid, sier han. Og så kom de tilbake igjen, og da var han, blant annet, han er fra Svart Humor, vet du, han som har den der tusjonær. Han var der, så filmet de det og sånn. Ja, de filmet, men det sa Bård at det skulle ikke brukes noe, det var bare for gøy å se. Men han tuller jo hele tiden, det skjønner du. Han tuller hele tiden, Bård! Var det din humor? Ja, i ettertid var det det. Men det er litt som den, at man kjenner at man lever, at man er, og jeg har fått liv i gave. Det er litt som når Tyler Durden i Fight Club sikter på han kineseren og sier, i morgen blir du veterinær. I morgen begynner du å studere til veterinær. Og så gjør han det da. Så kom jeg tilbake. Det er så hyggelig at det ikke er godt for noen. Så kom de gutta tilbake igjen, og så var det god stemning. Fy faen, du var redd. Var, ja, men ble du mer eller mindre redd for mørkhudet etter denne opplevelsen? Nei, jeg ble mye mer glad i mørkhudet. Ja. Og de også kan være med på å ha sånn humor. Og, ja, det er ikke tvunget til å være glad i mørkhudet. Nei, de var kjempesøte etterpå. Ja. Så de var ikke kriminelle som Bård Tufte kjenner fra Oslos underverden? Eller Skiens underverden. Nei, det kan jo godt hende, men de var veldig snille mot meg. Da. Dæven døtte. Det er det skummelt. Jeg har ingenting å melde, jeg. Jo. Ingenting å melde. Jeg kan melde hvis du spiser kjøttet. Nei, spiser sånn pulled pork. Ja, kjempe. Jeg kjøpte det på restaurant. Ja, for du puller ikke pork. Nei, jeg puller ikke pork. Hvis jeg skulle gjette av alle, så har jeg en linje med alle menneskene i verden. Så, hvem er det som er minst sannsynlig puller pork? Han. Og så har jeg pek på Bjørn.